Altså, WAIT-prosjektet er veldig spennende fordi det bringer migrasjonsforskningen et skritt videre. Veldig mye migrasjonsforskning har jo handlet om konkrete spørsmål knyttet til integrering osv., og veldig mye av det er bestilt av myndigheter, mens dette er et intellektuelt veldig spenstig prosjekt, og som sirkler rundt begreper om temporalitet. Og temporalitet handler om tid, om den erfarte tid, om hvorvidt tiden går fort eller langsomt, om hvorvidt tiden står stille, om vi ser oss bakover i bakspeilet eller fremover gjennom frontruta når vi reiser gjennom verden. Er vi mest opptatt av fortid eller fremtid? Og alle disse spørsmålene kommer sammen i begrepet om venting knyttet til migrasjon. Mange av de som er opptatt av migrasjon og migranter og flyktninger og så videre, de tenker på flyktningestrømmer og bevegelse og mobilitet som om flyktninger og migranter var på vei hele tiden. At de har et lite knippe med eiendeler eller en koffert, og så er de i bevegelse. Og dette stemmer jo ikke overens med virkeligheten i det hele tatt. Sannheten er at migranter og flyktninger bruker veldig mye av tiden på å vente. Først venter de på transport som aldri kommer, for å komme seg bort fra det stedet hvor de ikke kan være lenger. Så venter de i kø på å få levert søknaden sin om asyl. Så venter de det midlertidige asylmottaket på å få mat og vann, og toalettfasiliteter og et sted å sove. Og så kommer de kanskje et stykke videre, og så venter de, og det kan være en veldig lang venteperiode, på å få et vedtak om hvorvidt de kan bli eller ikke bli i det landet de er kommet til. Så venting er en viktig side ved migranter og flyktningers og asylsøkeres virkelighet, som blir rettet søkelys mot her gjennom å se på papirløse, altså udokumenterte flyktninger. Så det er et spennende prosjekt som ikke bare forteller oss noe om migranter, men som også faktisk kan fortelle oss noe om hva det vil si å være menneske i den globaliserte verden. Hvis du ikke er så heldig som meg å ha et statsborgerskap som jeg trives med, og ikke være forfulgt og ikke være tvunget til å flytte på meg. Og ikke være tvunget til å vente like mye.